Paul McCartney brukte det uttrykket om det å komponere sammen med John Lennon. Det var Like a Joyride. Vær så god, Roxette, Joyride! Hello! Panelet syns om dette. Hva syns du, Anna Kvammo? Flott, ja. Ja. Du, Odd Grythe, hva syns du? Skal jeg være ærlig? Ja. Altså, dette er ikke min musikk. Nei. Og det er her altså, generasjonene glir fra hverandre, egentlig. Det er klart at beinet mitt går fordi at det er rytme. Det går. Men bortsett fra det så er dette for meg en utglidning, kan du si. Eneste... Og særlig fordi at det er playback og greier. Så ja, er men det eneste du ikke kan ta fra dem, det er... Altså, de tar i hvert fall hensyn til at mange mister hørselen når de blir eldre. Ja, ja, ja.